Det er veldig film ut her. Her ser du da fartøyet vårt som vi har brukt for å komme oss inn her. Etter mange, mange år med lang, lang ferdsel til havet har vi funnet den. Mine kjære, kjære oppdagelsesvenner, nå har vi da funnet kilden til norske hav. Akkurat her. Akkurat nå. Det store delta her. Ingen kuer! Vi får ikke noen middag igjen. Pass!